Da går vi tilbake til det vi kan kalle basic også I denne klassen. Kvart vending til høyre. Ny kvart vending til høyre, slik at ryggen vender mot dommer og publikum. Kvart vending til høyre. Og front mot dommeren igjen. Ok, for å yte også jentene I denne klassen full rettferdighet, så ber vi dere tre nærmeste her til et lite skritt tilbake. Så kommer dere tre over til høyre her. Og så tar da dere tre andre til plass på denne siden av krysset. Så riktig langt behøver dere ikke å gå, så... Ja, det var dere som ikke hadde behøvd å gå. Dere skulle gå litt lenger da. Kom igjen, litt lenger over til deres venstre. Jeg skal fremdeles ha tre på hver sin side av krysset. Litt rann over sånn. Nå begynner vi å ha det sånn noenlunde jamt fordelt. Det bra. Ok, vi kjører på igjen litt. Kvart penning til høyre. Ny kvart vending til høyre, slik at ryggen vender mot dommerne. Kvart vending til høyre. Check this out. Og front mot dommeren igjen. Ok, jenter. Selv en vanskelig ting kan gjøres lett, så nå det dere tre nærmeste her som tar et lite skritt tilbake. Og så kommer dere tre over mot høyre her, og så trekker dere andre over der hvor dere opprinnelig stod. Men fremdeles da så behøver, så dette midten av scenen. Ok, det greit å ha dere I nummerrekkefølge, fordi dommerne som måtte ville bråsjekke litt på tall og startnummer og plassering. Det ser I midlertid ut som dommerne godt fornøyd. Så da rett og slett denne finalen ferdig. Takk for innsatsen, jenter. Da venter litt, sier overdommeren, så dere skal få stå litt. Da var det en dommer som ville titte litt til. Da ser det ut som dommerne godt fornøyd. Da kan dere få lov å trekke bak scenen. Da gjenstår premieutdelingen. Som ble nummer 6 denne gangen vi. Silje Grytbakk. Nummer 5, Kristine Skarpnord. Nummer 4, Camilla Hol. Det klirrer bak her I lokk på disse premiene til stadighet. De sitter litt dårlig, så dere får behandle den litt med varsomhet. Ok, da bare pallplassene. Dog uten pall. Tredjeplass denne gang, Vivian Gjerseth. Nummer 2. Kim Yvonne Myrma. T
Det betyr det at det plass I midten der for Norgesmesteren 2012 I pluss 168 centimeter, Kristine Weber. Det betyr det, Kristina, at det blir ikke kakeriktig enda. Du må ut på overhold først. Takk for innsatsen.